En podcast fra NRK. P13. Dette er radioresepsjonen. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjon. NRK P13. Much has been said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, and I sing of the song of the gilded landlord's daughter, landlord's daughter. Hva er det du drikker du i dag av Bjarte Tjøstheim? Bringebærsaft, postesaft og fittesaft. Og du da, Tore? Jeg drikker Moscow Mule, Karachi Greyhound og Antananarivo Pangolin! Ja! Steinar! Selv har jeg pils! Jeg har med pils! Nå sang du alene. Jeg gjør det, men det gjør ikke meg det. Ikke deg, Tore. Jeg har med pils, jeg har med prins, og jeg har med alle prevensjoner som finnes! Ja! Veldig kule referanser, masse kule. Eller bare en referanse egentlig, og det var den du som hadde stående. Ja, det var Sola skinner med Jokke Valentinerne. Ja, men du digget Jokke Valentinerne en periode. Ja, digga vil jeg nesten si. Ja, kanskje du ikke digger det så mye nå lenger, men det var en del av livsstilen din som litt fattig, ung Oslo-boer. Ja. Men det var litt sånn Jokke-aktig over deg, Steinar. Du ligner jo på Jokke også. Før han begynte med heroin, for da gikk han så fryktelig ned i vekt. Men før det så var han jo lubben og drakk jo bare, ikke sant, og røket litt pott innimellom. Kanskje Tore ligner mest på Jokke nå da? Ja, det, det kan du si. Men det er rart at ikke du har prøvd heroin for å gå ned i vektstander? Nei, det synes jeg blir for drastisk. Eller i hvert fall det er i hvert fall det jeg har lært opp gjennom propagandamaskineriet og mot narkotika, så har jeg hørt at det er veldig, veldig, veldig farlig, at man kan dø av det og alt det greiene her. Jeg vet ikke om det er sant, fordi det er jo som sagt en propagandaoperasjon dette fra staten. Ja, husk på det at det er litt 2015 å være mot narkotika. Er det det? Nå er det inn å være rusliberalist, ja. Og det å bare omfavne alle rusmidler, og sågar anbefale barna dine å ta rene gode stoffer når de er ute og fester. Ja, men for jeg tenker på sånn GHB og psilocybin. Ja, GHB, ja, jeg skjønner, det er farlig på ordentlig, ja. Ikke ut av rene gode stoffer. Nei, men ecstasy og det MDMA og sånn, har jeg hørt at det liksom ikke er LSD så farlig. LSD er supersunt. Ja, jeg har laget sin egen sånn supersunt. Ja. Netflix har jo laget en dokumentar hvor kjendiser snakker om LSD-trippene sine. Har du sett det? Blant annet Sting. Sting, vet du, bare, han bare Sting leder jo hele dritten. Ja, han er nesten programleder for LSD-programmet. Nei, jeg vet ikke dette programmet. Det heter Celebrities takes drugs i. Ja, det var veldig kult. Nå er du litt mer avlufta enn pålufta. Det er noe du ville sagt, avlufta. Celebrities taxi drugsy. Take taxi and drugsy. Ja. Det er Sarah Silverman og Sting og hvem andre er det? Jeg husker ikke, jeg har ikke sett hele. Det var litt kjedelig lengden, det programmet. Ja, men jeg vil også si en annen ting om det programmet, selv om det kanskje ikke er et program som veldig mange lyttere har sett, men vit når du ser det at jeg, som i utgangspunktet ikke er en stor rusliberalist, for jeg synes... La oss ikke gå inn på det. Man blir så svart under neglene når man skal mekke den der jointen. Man blir svart under neglene når man mekker jointen. Og samtidig så er det noe irriterende over den LSD-estetikken som er sånn 60-talls masse farger her og masse farger der. Ja, sånn Scooby-Doo-Bidoo-estetikk. Ja, det er helt bare flyt litt sånn kaleidoskop-shit. Men er ikke det fordi at det er sånn rusen opplevelse? Jo da, men kanskje det går an å finne på noe nytt også innen LSD. Men det var morsomt, men historien Sting forteller at han er på eiendommen sin her. En gård? Han har egen gård, og den er med dyr og det hele, skjønner du? Ja. Men jeg tror ikke han er så involvert i selve gårdsdriften. Jo, han var på vei tilbake etter at han hadde jobbet ute i jorda. Hadde jobbet han i jorda? Han hadde ikke jobbet i jorda. Jeg tror han hadde jobbet i jorda på vei tilbake. Jeg tror tilbake. Han var ute i kreftet litt, eller satt om noe gjære. Han tok noe LSD, og så på veien da tilbake til hovedhuset, eller hva det... Kårboligen. Ja, Kårboligen, ja, det er riktig. Så møter han... Det er ikke alle som bor i Kårbolig som blir løpt. Nei, det er greit. Men han møter i hvert fall da en av medhjelperne på gården. Så sier han, shit, det er en kua og skal kalve. Og da har han akkurat tatt LSD. Så han går inn og er med på den kalvinga, den kua. Og det er bare, altså, det er som om hele livet hans blir forandret. Og stigende rus, dette her. Ja. Det var veldig selvsettende for Sting. Å være med på kalvinga når han har tatt LSD. Og etter det så skrev han... Jeg kommer ikke på noe. Men i hvert fall, for å svare på spørsmålet, nei, jeg har aldri vurdert å ta heroin
for å gå ned i vekt. Nei, det var bra du endelig fikk svar på. Ja. Har du vurdert å ta heroin, Bjørte, for å gå ned i vekt? Nei, jeg, ja, for du begynner jo å bli litt av en tjukkass. Ja, gjør det. Så jeg tenker kanskje jeg vil velge andre ting. Kanskje bevege meg litt mer, spise litt mindre. Ja, for du tror at etter hvert rusmiddel gjør deg tynn. Og så valgte du alkohol og det... Ja, det var hvis det viser seg å være feil da, ja. Men man kan jo spise eller drikke. Jeg har skjønt at hvis man drikker sånn skinny bitch som en drikk. Fortell litt mer om den drikken. Ja, det er vel vodka og sodavann. Hvorfor har du ikke den drinken som landlord står til å drink? Skinny bitch, fat bitch, medium. Ja, jeg tror bitchen har tatt. Ja, jeg kunne tatt den, ja. Men den kommer vel en annen gang den da. Jeg synes ikke den er så morsom heller. Nei, men det er mange av de du har tatt som ikke er morsom, altså. Det er vel det som... Åh, er det sant? Ja, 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 ja. Ikke, det gjelder deg, Steiner. Det gjelder meg også. Ja, absolutt. Alle tar sikkert bra til det. Nå var det god. Nå var det god. Ikke tråkket det en resepsjonist. Nei, nei, men det er naturlig å tråkke det, Bjørte, hvis man skal tråkke det en resepsjonist da. Jo, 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 jo. Men i hvert fall, så der den er det jo færrest kalorier i. Så den, jeg tror man kan bli tynnere og tynnere. Så modeller og sånn, ja. Cindy Crawford og sånn, filmstjerner og sånne, de drikker den for å ikke gå opp i vekt. Det er såpass gammel referanse at Cindy Crawford var det første du kan. Vet du hva, jeg kan ingen nye modeller. Nei, jeg kan ikke. Jeg kan Iselin Steiro, men hun er ikke så ny hun, eller? Nei, men så... Anette Stai. Anette Stai. Men det er derfor jeg alltid bruker bare generelle Victoria's Secret-modeller. Ja, ja, det gjør du. Jeg vet at de alltid er i forefront når det kommer til sexiness. Jo, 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 jo. Ok, velkommen til Radio Resepsjonen, mine damer og herrer og transpersoner over hele kongeriket Norge. Norge! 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 Et veldig godt land å bo i. Et av de topp tre i verden, for Danmark og Finland ligger jo og kjemper på pallen der. Veldig godt land å bo i for de aller fleste, men så er det noen som faller utenfor, og de skal vi tenke litt på i dag. Nei, jeg trodde det var et egalitært samfunn der alle ble tatt vare på. Nei, ikke alle. Det er noen faller litt utenfor. Si hvem det er som faller utenfor. Nei, altså det er rasisme i Norge for eksempel. Ja, men du faller ikke utenfor bare fordi du har blitt utsatt for rasisme. Ja, men det er noen tusjelader som bor i hytte langt inn i skogen som ikke vil bli tatt vare på heller, som ikke vil være en del av samfunnet, som vil... Ja, men det er godt for de å kunne ta den, altså ta det valget da, og for, ikke sant, det kan man ikke, for eksempel i Sudan så kan man ikke velge, nei, jeg ønsker å bo litt utenfor og ha vann og innlagt, og, ikke sant, det er i Norge man kan ta de valgene. Ja, det er sant. Ja. Det som er deilig med Sudan er at de har delt seg to, så du kan velge hvilket Sudan du har lyst til å bo i. Ja, midt Sudan. Ja, alle vil jo bo i midt Sudan, men det finnes jo ikke lenger, det er jo ligge og slure i grensen. Ok, dilemmas i dagens utgave av Radioresepsjonen, og du som hører på må lage et dilemma til oss i dag, og sende det til vår e-postadresse som er rr@nrk.no. Og hvis du ikke klarer å lage et dilemma, ja nei, vet du hva, da... Kan du stikke ut i skogen i en hytte og bli værende der? Ja, for det har du mulighet til her i Norge. Eksempel på dilemma kan for eksempel være vorter over hele kroppen. Eksempel på dilemma kan for eksempel være vorter over hele kroppen, eller massiv brandskade. Det kan du velge da. Over hele kroppen. Ja, over hele kroppen. Da kan du dra på sånn vorteturné og fortelle om hva som har skjedd med å bli kjemperik. Det er jævlig gøy, faktisk. Det var faktisk, det var, jeg hadde ikke forventet at det skulle være. Nei, forklar for litt. Ærlig talt. Ærlig talt, sa du ikke den referansen? Brandskade reiser rundt på sånn brandskadeturné. Du kan ikke bare si, hvis du har vorter over kroppen, da kan du dra på vortetur. Jo, men det må jo være lov å si. Da kan du dra på holde seminarer rundt omkring i inn- og utland om hvordan du har vorter og sånt. Altså, 66% skjønte den. Han som fant det på skjønte det, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Nei, men Tore 50% skjønte det. Du kan ikke sitte og bestemme. Statistikken taler for seg her. Ja, men, altså, han som fant det på, vet jo hva han sier. Han vet jo hva han mener. Han hadde det åpenbart også skjønt det hvis jeg hadde gjort det, i og med at han er liksom i samme tankeland som meg. Hvis man har vortevelkroppen, så kan man dra på vortetur. Nei, jeg sa vorteturné, sa jeg. Jeg sa vorteturné. Hører dårlig. Ok, vi skal også ha andre ting i dag. Stavmikser, som jeg har laget i dag. I dag er det en P13-mix. Og nei, det er ikke innhold fra ting som fra kjøleskapet til P13. Nei, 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 nei. Det er fra skapene rundt omkring på P13. Så post-it-lapper og brånesjakker. Post-it-lapper og brånesjakker. Post-it-lapper og brånesjakker. Ja, nei. Det er de der, det. Det er eller er det Stein Torleif Bjella? Nei, ja, det kan være. Nei, de der er en bedre referanse der. I tillegg til Stavmikster så er det Snevequiz som handler om meg i dag. Kjempebra. Vi gleder oss til alt sammen, og håper du som hører på gleder deg også like mye som det vi gjør, for vi er, altså, vi er våre egne største fans. Ja. Så blir det masse bra musikk. Og vorteturné blir det musikk. Vi skal høre. Vi begynte med Håkan Hellstrøm og Alle drømmer er oppfylla. Og vi fortsetter i nabolandet vårt i øst, blir det vel. Kent kommer her. Kjærligheten venter. Radioresepsjonen. NRK P13. Kjærligheten, ja.
Den venter, mener i hvert fall de litt middelaldrende karene i den svenske gruppa Kent. Her i radioresepsjonen på NRK P13. Bjarte Tjøstheim sitter her bak sin mikrofon, og Tore sitter bak din sin mikrofon. Jeg sitter bak min mikrofon, vi har hver vår mikrofon. Og, altså tre mikrofoner? Til, ja, tre karer, tre mikrofoner. Det er det programmet burde hett. Ja, sant det. Og vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer, og jeg kan fortelle at i går så hadde jeg... I går! Bra. Hadde jeg noen ærender. Ærender etter... Hvis kjennes det som at ærendet venter. Ja, kjempebra. Og jeg hadde en del ærender, æren, etter sending. Så jeg har veldig mye klær pakket inn i plastposer som jeg måtte finne en UF-boks. Så ja... Heter det UF-boks fortsatt? Ja, det heter UF. Det gjør faktisk det. Og det er vel, det går til altså klærne. Det er en sånn tegneserie der på siden av boksen, hvor man kan se hva som skjer med klærne. Boksen. Jeg gadd ikke å se ferdig det, men det handler om at de sorterer klærne først, og de beste klærne, de selger de, og så de dårligste sender de sikkert til utlandet. Folk som er sånn, du ser de går nakne, så tenker du, huff meg, de må få klærne. Ja, ja. De må få klærne. Og så viser det at de går nakne, for det er så ille varmt der de bor. Ja, det er sant. Det er men på natta er det kaldt. Ja, men det er det. Det blir innmari kaldt på natta. Og da var det sånn at jeg tenkte, jeg må sikkert kjøre rundt og leite etter disse UF-boksene. Har du ikke din UF-boks som du drar til? Nei, for jeg har jo flyttet den ut sted, så jeg er ikke kjempe... Vestkanten. Jeg har ikke funnet UF-boksene på vestkanten enda, men jeg trengte ikke å kjøre mer enn cirka 39 sekunder så fant jeg en UF-boks. Og da tenkte jeg, fader Ulland, nå har jeg litt tid på mine hender, for jeg tok jo ikke lang tid å bli kvittig. For veldig ofte så er ærengjøring tar mye mer tid enn man tror. Ja, det gjør det. Og jeg trodde, det kan sikkert ta en times tid, og det var noe, jeg skulle pante noen flasker og sånn også. Så jeg tenkte, nå har jeg en liten pause her midt inne i ærnene mine. Så jeg dro og gjorde noe som egentlig er litt sånn forbudt. Du nappet ikke løken i bilen vel? Nei. Nei? Nei, jeg gjorde jo faktisk ikke det. Eller jeg har egentlig aldri gjort det heller faktisk. Nei, det er ikke noe særlig å nappe løken i bilen. Nei, du har gjort det? Nei, jeg har aldri nappet løken i bilen. Ikke heller, ikke noen av bilene mine. Det har aldri slått meg egentlig at det er en mulighet det å nappe løken i bilen. Men, så jeg gjorde ikke det, men jeg dro og kjøpte meg en kebab. Oi. Selvfølgelig. De sier seg selv, mat ja, nei, men tenkte, det er en sånn guilty pleasure. Som at fader rullet nå fikk jeg lyst til skikkelig en kebab fra beste vestkant. Ja, det ligger på vestkant. Er det rullekebab eller vanlig trekantkebab? Dette er i pita, sværing i pita med sterk saus og med sånn der syltasjalapen og så på. Sa han som jobbet der, kalte hun deg for sjef? Nei, jeg tror ikke kvinner sier ikke sjef. Jeg har aldri hørt om kvinner som jobber i kebabbransjen. Nei, det jobber jo veldig, absolutt en søt kvinne her i denne kebabskjappen her. Miss Kebab, rett og slett. Miss Kebab 2020. Men det, når dere sier kebab, dere tar og spiser kebab, så er det goes without saying hva slags type kjøtt det er da? Kebabkjøtt? Ja, men ja, det er fra denne store... klumpen som de ser. Ja, det er vel i utgangspunktet på den rullen, men ofte har jeg lagt merke til på kebabshopper at det bare ligger i hjørnet av det der stekebrettet de har. Stekehjørnet? Ja, fordi de skjer av litt etter hvert som de er ferdig stekt, tror jeg. Ja, for du kan jo ikke la det tørke ut det ytterste heller. Du må jo få det av, og så må du bare håpe at kunder kommer og kjøper det. Burde ikke den rullen som går rundt, burde ikke beregne det litt bedre? Hvorfor må de kappe av og slenge det på den der steke? Jeg tror det handler om at der kebaben kom fra, så var det mer påtrykk på kebabrullen, at det alltid var folk som stod og ventet på kebab, derfor de fant opp denne rullegreien. For det var ikke noe påtrykk sånn i 2,5-3-tida da jeg var på kebab. Det er lavsesong det i kebabverdenen. Ja, det er kanskje det. Også er det korona, de hadde ikke noen tiltak der, ikke noe antibakke. Hva slags tiltak er det du skal ha på en kebabshoppe? Antibakke, ja. Antibakke, ja. Er det sau eller geit? Eller hva? Geit. Geit, ja. Det er potene til geita. Ja, geitepote. Nei, men i hvert fall så kjøpte jeg, og så tenkte jeg, hvor skal jeg spise en kebab? Men jeg gikk og sitte der, plutselig kommer det noen videregående skoleelever bare, så jeg tenkte, det orker ikke jeg. Så jeg gikk og fant meg en park i nærheten, satt meg på en stein der og spiste kebab og satt ved siden av en junkie i bare overkropp, som vi snakket om i går. Ja! Og han satt og hørte på Aha-albumet Scoundrel Days. Det er mitt favorittalbum. Han er jo scoundrel selv sannsynligvis. På en måte så han prøvde å plukke opp noen triks. Han er kjeltring, vet du. Han er det. Så han også innimellom, og jeg tenkte, jeg skal ikke være, jeg er ikke noe fordomsfull mot narkomania, så jeg setter meg litt som inntil han, og ikke inntil, men noen steiner bortafor. Noen steiner bortafor, satt jeg. Og så innimellom så ropte han, Norge!
Og så ja. Hørte han videre på Cry Wolf og alle de fine låtene. Da så han syns a-ha er et så viktig nasjonalsymbol ja. At han må skrike det ut. Jeg var livredd for at han skulle se meg og si det samme som de videregående skoleelevene. At shit, der sitter han. Hei! Er ikke du homoen fra side til side? Men heldigvis så la han ikke merke til meg. Nei, ikke sant. Men det var fristende å høre med hva han mente om hva var mest kjent a-ha eller Morten Harket eller Edvard Munch. Jeg orker ikke å innlede noen samtale med han. Nei, jeg skjønner, Hva tror du han trodde det selv? Jeg tror han tror a-ha er det mest kjente. Ja. Aha, hvordan var det du hørte at han hørte på Scoundrel Days? Han hørte på Cry Wolf og Manhattan Skyline i hvert fall. Ok, så nettopp, så det var ikke tvil om at det var det han drev med? Nei, jeg fikk ikke med meg jeg fikk med meg et par tre låter før jeg var ferdig med å spise. Spiser ganske fort. Ja, og du spiser opp hele, så det var ikke noe igjen til junken? Nei, jeg hører ikke til måkene som flaksa rundt der. Det var litt sånn stusselig det, faktisk. Ja, det høres litt stusselig ut, men samtidig koselig. Det er mye koselighet i stusselighet også. Det er mye koselighet i stusselighet, og det er mye stusselighet i koselighet. Men er dere sånn som aldri spiser rullekebab? Jeg er jo en av rullekebabens venner. Ja, for jeg elsker det. Jeg synes det er fantastisk. Men det er jo smaken er den samme. Nei, smaken er ikke den samme. Nei, så pita er jo noe helt annet enn sånn. Ok, så hvis smaken er den samme, hvorfor kjøper du ikke rullekebab da? Ja. For jeg synes det er bedre å spise kjøttet først og brødet til slutt. Ja, men det er jo forskjell på lompebakst og pitabakst. Ja, det er jo ikke store forskjell. Det er stor forskjell. Det er mega stor forskjell. Da bryr du deg. Du kommer ikke være vanskelig. Jeg skjønner at det er forskjell, men det er ikke så mye smaksforskjell. Men det er konsistensforskjell, og det er måten å spise på. Når du spiser rullekebab, så spiser du alt samtidig. Ikke sant? Du spiser alle smakene inn i kjeftet samtidig. Og jeg synes meg nok at det er mindre sølete å spise rullekebab. Ja, men jeg synes det er en del av skjermen over at når kebabsausen renner over fingrene, og så jeg liker å spise kjøttet først. Da skal jeg si deg en ting. Min du kan jo ikke spise brød først. Ikke sant? Ja, min gode venn og bror, jeg tror, nå skal jeg være helt ærlig. Du er juger? Nei, jeg tror grunnen til at du foretrekker denne kebaben, det er rett og slett en enkel grunn. Den er mye større. Det kan godt være. Det kan godt være. Og så liker jeg når jeg er ferdig med å spise kjøttet, så er det bare liksom vått nede der, og så klemme sammen brød, og så spise det. Ja, for den opprinnelige kebab skal liksom egentlig spises med bare med hendene. Det er jo klin umulig. Jeg tror ikke det. Kan ikke ha gjort det i gamle, der hvor det kom fra. Nei, men det er derfor ekspertene på hamburger sier at du skal spise hamburgeren. Kan du slutte? Jeg blir provosert hver gang du sier det. Hvorfor lager de en burger? Ja, men jeg skulle bare ekspertene på høre. Det er ikke samme som så google da. Google. Ja, men hvordan spiser hamburger? Den skal spises opp ned. Jeg skjønner at en eller annen har sagt det. Men det er ikke noe ekspert. Det er en Harvard-professor som underviser i hamburger. Det er meg som feinschmeckerkokker som sier det. Alle feinschmeckerkokker sier at du spiser hamburger opp ned. Ja, fordi at de mener at 100% av feinschmeckerkokker sier at du spiser hamburger opp ned. Jeg sier det bare for å provosere, så sier jeg det. Ja, så får jeg sette på spissen. Men grunnen er at fordi de liker den sausen som er i bunnen der. Jeg liker den, jeg snart ferdig hoste. Hoster du opp litt saus også? Ja, ja. De liker at sausen renner ned i det største brødet, hvis det er lov å si. Hvis jeg liker at det renner ned i minste brød da, kanskje jeg har et mindre brød. Jeg liker små. Husk at Tore er en av verdens 6000 beste kokker. Så han vet også hva han snakker om. Og jeg kan godt godta plass nummer 5999. Det er helt streit, men jeg er i hvert fall der inne. Men det er det samme som når plutselig noen sa sånn, det er ikke sånn som vi spiser sushi her i Norge, når vi gjør det i Japan, da tar de dypere fisken i det, og ikke i risen. Ja, så! Jeg liker smaken av sojasaus og wasabi! Faktisk mye bedre å gjøre sånn som de irriterende. Det er faktisk mye bedre. Jeg vil si bedre. Det er 30-60% bedre. Jeg har snudd helt om det. Bokstavlig talt, ja. Men da, det første du sier er feil, og det andre du sier er feil også. Ja, det første du sier er feil, og det andre du sier er riktig. Ja, jeg skjønner. Det gikk litt rundt for meg. Du har nesten kapret hele stikkestenet med din litt halvkjedelige historie om levering av flert UFO-boks, spising av burger og høring. Du skal jo ikke karakter på dine egne historier, Steiner. Nei, men jeg ser dere blir sittende og stirrer litt på meg. Nei, men jeg vil gjerne overta, for jeg har en liten historie fra i går. Er det en historie eller bare opprammelsen av ditt? Nei, det er faktisk en historie som kan passe godt på en fredag som dette her, der folk skal ut og drikke seg litt pære og kose seg og jekke. Og det var en historie som jeg ble fortalt da jeg tok... Du gjenforteller en historie, det er det du gjør nå. Ja, det er det jeg forteller. Okay. Min venn som kjørte drosjebilen i går, for jeg tror... Ja, har du en venn som kjører drosje? Neida, nei, jeg har flere venner. Venner som kjører drosje? Neida, jeg har ingen venner. Som kjører drosje? Har mange venner, men har du noen venner som kjører drosje? Nei, det har jeg ikke. Men det ble såpass god, jovial tone i bilen, at og han... jeg hadde ikke spesielt god tid, men det var... Hva skulle du? Det,
Tusen takk, Steina. Tusen takk. Men historien kommer til å bli litt bedre enn dette. Var det du hadde så dårlig tid? Nei, jeg hadde ikke så dårlig tid. Jeg ville bare komme hjem. Men i hvert fall, han, det var mye trafikk, og han kjørte masse små lureveier og sånn, så jeg kom veldig fort frem. For å lure deg, eller for å lure trafikken? Lure meg. Ja. Men da fortalte han, i går, sa han. I går? Ja, takk. Så sa han at i går hadde en, i baksetet en ung jente som hadde mistet alle tennene sine. Hun hadde ikke tennene nede nesten, og nesten ingen tennene oppe. Men hadde mistet, var det derfor hun tok drosje? For hun hadde mistet tennene sine? Eller, ja, antagelig. Eller var det mistet alle, for hun, fire uker siden? Og... Nei, det var kort tid siden han skulle kjøre henne til tannlegen. Nettopp, alene? Hun var alene, ja. Han var alene foran, hadde ikke noe kopilot. Og det var, når du sier mistet henne, så var det fordi de har blitt felt av naturlige årsaker, fordi alderen og... Nei, det var sånn ung dame. Ung dame? Ja, så var ikke melket henne han mistet? Nei. Nei, nettopp. Altså, hun la seg bare 26-åraktig? Hvis jeg er aktig. 26-åraktig. Og hva hadde skjedd med damen? Det spurte han om. Mistet henne sine, snart. Ja. Men hvordan hadde hun mistet henne sine? Det hun hadde gjort, hun hadde i alkohol påvirket tilstand. Ikke LSD? Nei, dette fikk jeg inntrykk av slik, altså alkohol. Alkohol. Hun hadde vært ganske full, og så hadde hun valgt å ta sparkesykkel hjem. Oi! Og så hadde hun gått rett på snøra, og slått ut nesten alle tennene. Du modererer deg, du sa alle i sted. Jeg sa nesten alle tennene opp, nesten alle tennene, for det var vanskelig, du mistet jekslene. Nei, fucking hell, jeg sa ikke... Jeg sa nesten alle tennene opp, nesten alle tennene ned. Jekslene slår du ikke ut. Jeksle. Så da skulle han kjøre henne til tannlegen sin, og det synes jeg hørte. Tannlegen? Hans tannlegen? Så ikke hennes. Nei, han skal kjøre til tannlegen sin. Jeg kjører deg til tannlegen min. Oi, shit, fuck. Jeg mener, det var det han sa da. Ja. Jeg synes det er galt en aksang der. Det er bare du... Noen har aksang, andre ikke. Ja. Det er helt riktig. Jeg kjører deg til tannlegen min. Min. Din. Ja. Nei, så den historien gjorde så inntrykk på meg at jeg tenkte, jeg måtte gjenfortelle den i dag. Ja, det gjorde så inntrykk på meg at jeg måtte drikke meg full i går. Nei. Men tenk på den informasjonen du har delt i forbindelse med dette, Bjørte, at du måtte få med at at han kjørte masse småveier, for eksempel. Ja, det tenk på den informasjonen i ettertid nå, sier sånn, det var lite å si tenk, for historien. Nei, men tenk, hvis ikke han hadde kjørt alle de småveiene for å lure Bjørte, så hadde han ikke hatt tid til å fortelle den morsomme historien. Takk, Steiner. Kjempemorsom historie. Jeg synes jo meg ikke også at han kjørte alle disse små turene der, da fikk vi tid til å snakke sammen og bli nære venner. Så nå har du blitt venner? Ja. Så nå har du en venn som kjører taxi? Ja, faktisk, det er sant det. Det var bra avrunding. Jeg er ganske god på det. Tore Sagen. Ja, jeg... Er det bada i går, eller? Nei, jeg gjør det ikke, men dessverre så har deres historie tværet så lenge ut. Det er to gode historier. Jeg synes det var to helt middels historier. Nå har ikke du noen historie i det hele tatt. Det jeg tror, ser du, Steina, det er min konspirasjon. Ja. Han har egentlig en historie, så han sitter der som tekniker og... Jeg kan fortelle det etterpå. Nei. Så begynte vi ikke med. Hei, Sand, da ble du satt litt på plass. Ja, det ble satt på plass. Gledelig fortelle den etterpå, men nei, det blir ikke noe. Nei, det blir ikke noe. Vi takker for... Jeg takker også. Phoebe Bridgers kommer her med Kyoto. Radioresepsjonen. NRK P13. Cake, I Will Survive i RR på P13. Og Tore, du skal få en liten sjanse. Hvis du har lyst til å fortelle historien din om hva du opplevde i går, så skal du selvfølgelig få lov til det. Vi skal ikke sette kjæpper hjulene dine. Ja, det er jo ikke sånn at det er en fantastisk historie, men det er mer et forbrukertips eller et forbrukertriks som kanskje folk kan ha bruk for der hjemme, som jeg oppdaget i går da jeg spiste fiskeburger til middag med tzatziki, salat og litt sriracha-saus og sennep. Hva er forskjell på fiskeburger og bare litt sånn stor fiskekake? Det er ikke noe forskjell på de to tingene. Okay. Det er egentlig ikke noe som heter fiskeburger. Nei. Men veldig mange kokker... Men du sier likevel at dette spiste du godt. Ja, og grunnen til at jeg sier det, Bjarte, er fordi at det ligner veldig på hamburgerens form, for det er brød over og under, og det er samme type brød som man bruker til hamburger. Ja, for det er ikke egne fiskeburgerbrød. Ikke som jeg har registrert, og jeg har vært masse i dagligvarerbutikken. Jeg har sett deg i dagligvarerbutikken flere ganger. Min favorittbutikk er dagligvarerbutikken. Yes. Case closed, zip. Nøkkelen kastet av gårde. Ja. Og så videre. Hvorfor lager de ikke fiskepølser?
Ja, de lager fiskepølser, de lager grønnsakspølser, de lager all slags mulig drikkepølser. Fiskepølser, det har de det i butikken nå i dagligvarerbutikken. Du kan jo på mange måter si at en fiskepudding i pølseform er en slags fiskepølse. Nei, ikke med på det. Jeg kan gjøre det i hvert fall. Jeg kan fint gjøre det. Man sier jo ikke sjokoladepølse om sjokoladepudding. Nei, men du kan jo fint lage et varemerkenavn som heter... Nå våkner du, Bjørte. Ja, takk. Nå er det nok, nok jeg på hjemmebane her. Men hva sier du hvis jeg kommer trekkende med... Du peker og ser på Bjørte. Ja, det føltes bare naturlig. Det kunne like godt vært til deg, Stenar. Ja, men det. Hva sier du når Bjørte. Jeg kommer trekkende på en lang marsipan? Pølse? Ja, hva ja, sier du sant? Da? Ja, nei, da sier jeg... Ja, mm. ja, hva sier... Er du bare en marsipanstang da, eller? Nei, da sier jeg... Hvor har det blitt av marsipanburgeren? Ja, ja, det kan du si. Hva er forbrukertipset? Forbrukertipset er jo at når man steker fiskekaker, så kan de blåse seg opp som et lik som har ligget i et kjern alt for lenge. Shit, nå ble det skummel. Og da lager du høler, eller? Ja, du snitter dem som en pølse. Og jeg har jo alltid snittet pølsene. Det har jeg gjort helt siden. Men ikke, du sitter jo bare grillpølser og sånn. Du kan fint snitte grillpølser, Steiner. Ja, ja, men du snitter, snitter jo ikke vinepølser, for da mister nei, du knekken. Nei, nei, vinepølser vil jeg aldri ha snittet. Men okay, nå, alt mulig andre pølser kan man fint snitte. Sa du alt mulig? Nå skal jeg kanskje være litt feinschmecker igjen. Sier du at du snitter pølsene dine når du steker i panne, for eksempel? Ja, ja. Og der igjen sier da feinschmeckerne, du skal ikke snitte pølsene dine når du steker i pannen. Du skal la hvilke feinschmeckere er det som steker pølser i pannen? Ja, eller på grillen da, eller hvor som helst. Det er noe annet. Ja, eller, du skal ikke snitte det, for du skal la all saften og fettet være inne i pølsa. Så det er feil. Jeg snittet det før. Jeg er litt voksen. Men du bare snakker med en fyr i fylla. Det er ikke alle feinschmeckere sier. Google det, google det. Google snakker med fyr i fylla. Ja, hæ? Google snakker med fyr i fylla. Hei Google, snakker med fyr i fylla. Jeg mener, Bjørte, at... Jeg har hørt andre eksperter si at man skal snitte pølsene. Snitte pølsene, jeg har med stort hell. Ja, ja, ja. Men det er ikke sånn. Hæ? Det smaker ikke av disse pølsene jeg har snittet. Ikke noe smak igjen. Nei, men poenget er at det skal da bevare det blir en deiligere, fyldigere og bedre smak. Vet du hva, hvis man ikke lar fettet tyte ut av snittene. Vet du hva okay. Man kan slå seg til ro med da? Det er at du på ditt mislykkede kjøkken kan fortsette å steke pølsene uten å snitte dem, mens jeg på mitt vellykkede kjøkken kan fortsette å snitte. For det fungerer mye bedre. Da får du til og med søt litt av stekeskorpe akkurat på fett da. Og det kan være noe. Og heldigvis bor vi i Norge sånn at vi har frihet til å gjøre hva vi vil med pølsene våre. Ja. Jeg er glad vi ikke bo for eksempel i Nazi-Tyskland, for der var det mye, mye strengere. Ja, for der måtte man snitte de, nemlig Bjørte. Ja, ja det er sant. Det er man omskår pølsene. Å oh, nei, det var sånn, ja. Ja. Så tipset var... Ja, tipset var egentlig å snitte fiskeburgerne, eller fiskekakene, sånn at det ikke ser ut som et lik som har ligget i et kjern alt for lenge. Det er ikke et grensesprengende forbrukertips, er det ikke? Var det solgt inn som et grensesprengende forbrukertips? Nei, men det var en måte å få si at jeg synes ikke det var så godt, det tipset. Eller det er ikke noe der, shit, kan du snitte de for at de ikke skal blåse opp? På mitt kjøkken så var dette grensesprengende. Men snitter du? Du ville jo ikke snitte fiskeburgeren, for da renner jo all smaken. Jeg snitter ikke fiskeburgeren. Du spiser ikke noe fiskeburgeren. Kanskje fiskekake i brun sølst. Du lever så langt på overtid at du skal ikke begynne å spise sunn mat i det hele tatt. Nei, men jeg er glad for at vi fikk med oss din historie. Den var absolutt på høyde. Jeg sa mer et forbrukertips. Eller triks til hele tiden. Det var på høyde med det vi fortalte. På høyde med det beste fra utlandet. Absolutt. Og så skal vi snart til Kvis, som jeg sier vi tydeligvis feil, og så skal vi ha dilemmas etter det, og dere som hører på vil gjerne sende dilemmaer og finne på dilemmaer, og når vi kommer så langt, så må dere være med og ta avgjørelser hva dere vil valge til dilemmaene, for det er så moro. Men snart altså, Tore Sagens Snever-Kvis. Radioresepsjonen NRK P13. Jeg må alltid le litt grann når vi spiller DMAs med The Glow, fordi her i NRK så har vi noe som heter Digitalt Musikkarkiv, og det forkorter vi med DMA. Så for meg så blir det at det er Digitalt Musikkarkiv med låta The Glow. Og det er et fantastisk verktøy vi har også, hvor man bare kan søke opp hva man vil, og så legger man inn en bestilling om at dette vil jeg gjerne ha digitalisert, og vipps, så gjøres det ved hjelp av en data et eller annet sted her på huset, eller kanskje Trondheim.
Trondheim for alt jeg vet, og plutselig så er det mail, og da ligger den klar i digas da. Men det er jo helt tidligere da vi jobbet her i NRK, vi har jobbet her i mange år, da var det jo CD-er som gjaldt, og da vi fikk ansettelse her i NRK, så var det første man gjorde var å gå i platearkivet og låne alle CD-ene man noensinne hadde ønsket seg, og så brenne de hjemme på hjemme-PC-en. Kanskje til og med noen CD-er man ikke ønsket seg, og som man ikke hadde tenkt å brenne i det hele tatt. Ja, ja, ja. Absolutt. Og verdien av brente CD-er har jo gått veldig ned de siste årene. Har det ikke det? Ja. Jeg synes det er, hvis de som investerte i det på slutten av 90-tallet, de er fattige i dag, men jeg da. Ja, fattige i dag, ja. Tore, du sitter klar du med ukens snever-quiz, og hva betyr egentlig, hva slags quizform er dette? Det er en ganske ordinær quizform, men tematikken er ofte veldig sånn navlebasert, og da tenker jeg på min egen. Jeg kikker inn i den, ser hva jeg ser, og så lager jeg spørsmål basert på det jeg ser der inne. Ja. Det er den billedlige måten å fortelle det på. Det er navlebeskuende, det er det det betyr, ikke sant? Man kikker inn i sin egen navle. Jævla snevert tema, tema er meg selv. Ja. Tema er meg selv. Tema, tema er meg selv. Tema, tema er meg selv. Tema er meg selv. Tema, tema, tema er meg selv. Tema, tema, tema er meg selv. Jeg sier tema, er tema, tema er meg selv. Tema, tema, tema er meg selv. Første spørsmål er, hvilken bankforbindelse har jeg? Her er det mulig å få 2 poeng, nettopp fordi jeg har 2 bankforbindelser. DNB Nord og Skandiabanken! Ja, det er ikke hurtigrunde, Steiner, så du kan ta det helt rolig. Du får ikke noe igjen for, men nå har du gitt svaret til Bjørte. Ja, nei, hvorfor det? Fordi du skrek ut hva det var. Ja, men skal vi si hva det var? Nei, skal skrive, først. Skrive først og sånn. Det er kjedelig. Ja, det er mye gøyere. Ja, nei, det er usikker på det. Vi kan få en ny runde. Altså. Ja, men jeg orker ikke den skrikingen, for det var så masete sist, og det var liksom en sånn one-off med den skrikingen. Jeg orker ikke mer av det nå, altså. Det er mye gøyere. Ja, men du styrer ikke sneveren i dag. Du kan styre din snever. Jeg sier S-Bank og DNB. Ja, det er helt riktig, Bjørte. 2 poeng til begge to. Det betyr at det er 2-2. S-Banken er jo det det heter nå, ikke Skandiabanken som mange kalte det før. Eller det er vel det det står for. Hvis du skriver Skandiabanken, så kommer du vel til S-Banken. Ja, det vil jeg tro. Det er dumt å gi opp det domenet nå. Det er alt for tidlig. Holder du kontroll på poengen, eller Tore? Ja, det gjør jeg. Det er 2-2 i din favør, Steiner. Neste spørsmål er, har jeg rammelån eller vanlig lån? Har jeg rammelån eller vanlig lån? Bjørte, da låser jeg spørsmålet. Det betyr at alle må legge fra seg pennene. Bjørte, hva tror du? Rammelån. Steiner, hva tror du? Rammelån. Det riktige svaret er rammelån og vanlig lån, for lånet er delt opp i to. Ja, et to ramme og et vanlig. Det betyr at dere får et halvt poeng hver. Det betyr at det er 2,5-2,5 i din favør, Steiner. Det er fordi jeg liker deg best. Kan ikke ta noen hurtig, da. Ja, det går an det. Nei, du får ha din egen snevequiz og bestemme reglene. Det var ikke slitsom forrige gang. Jo, det var veldig massete. Det var slitsom for deg, kanskje, som ropte så høyt. Ja, det kan være. Det er 2,5-2,5, og vi går videre til neste. I Steiners favør. I Steiners favør, det er riktig. Steiner Borges favør. Det er helt, nei, Steiner fra Stavanger, så er ikke Einar. Har, hva er et rammelån? Hva er et rammelån? Og da vil jeg at dere skal forklare det i deres egne ord, ikke det som står på Wikipedia. For det kan jeg uansett ikke, jeg har ikke memorert det. Bjørte, hva er et rammelån for deg? Det er vel en slags sånn gedigen kassekredit, der du kan liksom utvide rammen på lånet sånn som du selv vil. Takk. Steiner, hva er et rammelån for deg? Du har et beløp, og det er rammen, og innenfor der kan du bruke penger så mye du vil. Og du trenger ikke å søke om lån hver gang du skal ha litt mer penger på lån. Ja, det var en veldig rotete forklaring av Steinar, selv om Bjørte sin ikke var sto helt til A i dag, som de sier på universitet, videregående og ungdomsskole nå. Alle steder har samkjørt karaktersystemet. Det er prima opplegg. Hvem vant? Det var det Bjørte som gjorde. Han får 1 poeng for sin forklaring av hva rammelån er. Det er jo, som begge egentlig var inne på, du har en ramme du kan forholde deg innenfor, men betaler du kun da renter av den delen av rammen du har brukt, ikke sant? Så opp til 2-10 millioner. Jeg skjønte det i huvudet, liksom. Så er det 3,5-2,5 i Steiners favør. Det er helt riktig. 3,5. Selv om jeg gleder. Ja, ja. Det er helt riktig. Kommer La oss fortsette med det var gøy. Neste spørsmål er, kommer jeg noen gang til å spise hamburgeren opp ned? Steiner, du kan få svare først. Nei. Bjørte? Jeg tror ja, for du har lyst til å prøve det en gang. Steiner, du kjenner meg best. Jeg vil selvfølgelig på trass aldri, aldri,
aldri spise en hamburger opp ned. Og jeg mener også, hvis det var meningen at den skulle spises opp ned, hvorfor heter det at hamburgeren er opp ned da? Det burde hette, den er riktig veien. Ja, det er fint ordet. Og det er, jeg er helt enig i det her på trass-greiene. Det, altså, det er så meg. Det er så deg, og du hater å ta på en diskusjon. Og vi har jo googlet det litt her nå under låta her, og noen mener at den skal spise opp ned, andre mener at den skal spise. Ja, og det er jo meningsbasert, for det er ikke sånn at han bare, hei, I'm John D. Hamburger, I invented the hamburger. The thought about behind John Deere var vel traktoren han fant opp. Ja, jeg snakker ikke om han, jeg snakker om John D. Hamburger. John D. Hamburger. The thought behind the hamburger is you just make the hamburger, flip it upside down and then eat it. That's how I intended to eat the hamburger, and that's what the big kings thought. I og med at det stillingen nå er til Steiners fordel, så vil jeg bare få legge noen aksjer selv og si at det er ganske mange på det internasjonale nettet som er enige med meg at man ikke skal snitte pølsene sine. Ja, ja, og det har vi også funnet ut av under krangel under låten, at det er nok formålstjenlig hvis man skal steke pølsene sine over lav varme i en stekepanne over lengre tid. Er man en grillegutt sånn som meg, så er det bedre å snitte dem, så slipper de å sprekke. For hvis den spreker, så renner jo juicen ut uansett. Ja. Vi går videre til neste spørsmål. Det er altså 3,5 favor. I Steiners favor, det er riktig. Helt likt altså, i Steiners favor. Ja. Kommer jeg noen gang til å slutte å snitte pølsene jeg legger på grillen? Bjarte, du skal få lov å prøve å svare først. Nei, det kommer du aldri til å slutte med. Steiner? Jeg må nok si nei, det kommer du nok aldri til å slutte med. 4,5 i Bjartes favor. Yeah! Så endelig har jeg innsett hva slags måte jeg tenker på. Nå kjenner jeg Tore enda litt bedre. Det tok litt tid, men nå kjenner jeg. Du har blitt hans bror. Ja, ja, ja. Ja. Steiner? Hvor mange sykler har jeg i stallen? Og da mener jeg ikke stallen, men nei, i overført betydning. Mange, du eier. Jeg har jo ikke stall. Du har, altså mener du dine sykler som du benytter av, eller er det hele husstandens? Ja, alle står jo fritt til å benytte alle syklene, vi har en veldig flat sykkelstruktur. Du bruker jo ikke sykkelen til 4-åringen din. Nei, det har jeg ikke, så du kan ikke, nei, men de kan, 4-åringen kan fint bruke min sykkel. Nei. Hvis vedkommende er i stand til det. Ikke... Nei, det klarer ikke vedkommende, nei, men hvis for eksempel hvis vedkommende er et sykkelgeni da, så kanskje du klarer det. Jeg har et svar, jeg. Få høre. 3. Bjørte. 4. Steiner, du kjenner meg best. Det er 5,5-4,5 i Bjartes favør fortsatt. Favørgreiene, det skjønner jeg ikke helt. Nei, men jeg skjønte ikke det var litt nærlig. Jeg skjønte det var stor, men jeg synes det er gøy å drive med det. Advantage. Hva, hvor bred seng har jeg? Hvor bred seng har jeg? Jeg har aldri sagt her i radioen, så det blir litt sånn, man må skue en såkalt... Har du sagt hvor mange sykler du har? Nei, jeg har nok ikke det. Jeg glemte å gi den informasjonen da det spørsmålet ble stilt. Bjarte, hvor bred seng har jeg, og det er jo da medlåntaker, bor jo også i denne sengen. 240. Det var, synes jeg var veldig bra humor, for det var ikke for mye til at man ikke trodde på at det kunne eksistere. Hvis jeg sa 2000 meter, det er jeg god på. Ja, folk ler jo ikke engang. Men det var veldig morsomt. Du får et halvt poeng bare for humoren. Okay, og så får vi høre dette på da, hvor, om du faktisk var riktig. Ja. 180. 160. Det var bare humorpoeng der. Ja, shit, det er ikke så bred i bedre. Men så du trodde det var 240 det? Ja, jeg mente det. Du tror senger er det? Nettopp, ja, du tror senger er 240 bred. Ja, men de er lange kanskje. Nei, det er ikke mer enn 220. Ja, 210 kanskje, jeg vet da faen. Ja, for vi har et sykt bred og lang seng. Men det er jo spesielt også da. Det er ikke 240 bred seng. Ja, det er langt av spørsmålet. For da er det jo bredere enn det. Verdens høyeste mann har på en måte 20 centimeter. 272, husker du han? Ja, da ligger han litt utenfor. Ja, han må nok ligge. Så det kan være godt for det. Det var dårlig eksempel. Men jeg fikk bare humorpoeng, og Steiner fikk null der. Du får et halvt humorpoeng, og Steiner får null poeng. Da er jeg oppe i 5. 5 da. Ja, og Steiner har 4. 4,5 i min favor. 4,5 i hans favor, ja. Hva slags banedekke har jeg i andre etasje? Hva slags banedekke? Banedekke, ja. Jeg kaller det banedekke, det som, eller hva slags gulv da. Ja. Steiner. Skipsgulv. Bjørte. Takett. Steiner, det er helt riktig. Jeg kjenner det beste. Ja, du kjenner meg veldig. Du kjenner i hvert fall banedekke. Du har vært hjemme hos Store, eller? Nei. Aldri vært hjemme hos Store. Jo, men ikke etter at han... slo ut vegger og tak. Tror du jeg har lagt skipsgulv? Vær forsiktig, for Bjørte liker skipsgulv. Du kan få mitt gamle skipsgulv. Ja, men fikk du for humorpoeng nå da? Nei, det er ekte. Han har skipsgulv. Det er ekte, ja. For du er en gammel skipsgulv. Ja, jeg har ikke noe mot skipsgulv. Bortsett fra, det samler litt mye støv da. Ja, samler det mye. Ja, du har vel sikkert mer. Du som kan alt om hamburger, pølser og skipsgulv. Skipsgulv samler mer støv. Fordi kontrasten mellom støv og skipsgulv er mye større enn mellom for eksempel da en asketarkett og støv. Så du er plutselig asketarkett. Kan jeg fortelle en hemmelighet?
Jeg håper Snevekvist aldri slutter. Hva er stillingen, synes du? Jeg har jo ikke noe å skrive på, men jeg har noe å skrive med. Det er jo, man, det er jo ikke, da er man jo like. Jeg tror det er 6,5-5. Det tror jeg jo, til det er sykt ut. Ja, nei, i Bjørtes favor. Ja, men jeg ser 6,5. Ja, det er riktig. Neste spørsmål er: hvis jeg måtte ha, eller måtte, jeg er usikker på hvordan man skal skrive dette, hvis jeg måtte ha et seksuelt forhold til et dyr, hvilket dyr ville jeg da ha valgt? Dette kan du også bruke som fuelbox. For dette har ikke dårlig... du fortalt om i RR. Nei, dette må man også bare liksom... Det mener jeg har, altså. Ja, det kan ja, faktisk... fuelbox, ja. Vent opp, ja. Fin dette fuelbox. Her er en del av fuelbox. Ja. En ung binne. Du går for ung binne, sånn. Ja. Men over seksuelle valger, altså. Jeg går for skimpanse. Skimpanse, ja, det er ingen som har helt rett. Hvis jeg måtte ha hatt et seksuelt forhold til et dyr, så ville jeg ha hatt det med en gris. Og det er fordi jeg synes gris er best å ta på. Her synes, har du tatt på noen gris en gang, du har? Jeg har tatt på noen grisunger. Jeg er ganske strihåret, altså. På gården til... Grisunger, ja, men det er en voksen gris. Det håret er jo så vondt å ta på. Ja, men det er en pattegris jeg ville hatt et seksuelt forhold til hvis jeg kunne velge. Ja, men har vi stritt hår for det? Nei, ikke så mye. Nei, sånn er ikke. Men da, de føler det som mennesker, og så vet jeg at de har lik anatomi, og så kan jeg spise den etterpå. Det kan jeg ikke med apobinne. Nei. Eller den kan eventuelt spise deg. Ja, det kan gjøre. Det kan også gjøre. Det betyr det at det fortsatt er 6,5-5 i Steinars favor. På ordentlig, ikke sant? Ja. Neste spørsmål er: hvilken del av grisen liker jeg best å spise? Og det er da etter at jeg har hatt sex med den. Pattene. Steinar? Skinka. Skinka er feil, patten er feil, det er ribbe som er riktig. Ja, fortsatt 6,5-5 i Steinars favor. Nå håper jeg at det skal ta slutt. Da er det siste spørsmål, så, og her stryker vi alt det vi har gjort så langt. Her er det mulig å få 1000 poeng på dette spørsmålet. Men da er det ikke vits å stryke det egentlig. Nei, egentlig ikke, for det, du vil jo uansett slå den andre da. Men hvis det begge svarer riktig, så vil jo den da som har det mest poeng fra før vinne. Du tenker mens du snakker, du tror jeg. Da foreslår jeg at vi stryker poengene. Veien blir til mens man danser, som jeg pleier å si. Hva drakk jeg på The Mouse and the Donkey i dag? Den var ikke dum. Ja. Her er det mulig å få 3000 poeng. 1000 poeng for hver drink. For det var noe litt sånn kjedelig. Det var ikke noe sånn ha-ha. Det var en sånn... Nei, det ikke var seksuelt. Jeg tror ikke jeg fikk det helt med meg. Jeg skjønte liksom ikke. Nei, det kom midt under sangen denne gangen. Som ja, ja, ja. Og så tror jeg at Steinar Torvik drev og snakket litt. Du skjønner, men du skjønner jo nesten aldri, Steinar. Nei, ikke dine. Nei, du gjør ikke det. Nei. Og det er helt greit. Ja. Nei, jeg vet ikke. Nei, jeg husker ingenting av det. Nei, okay, Per Onni, Espen Onni og Paul Onni. Du går for den, Bjørte? Nei, jeg tror det var sånn Vørterølish. Og så var de to andre morsomme på Vørterøl. Nei, Vørterøl, Morrøl og Kveldsøl. Vørterøl. Nå er det sent på Vørten. Ja, det er sent på Vørten, ja. Okay. Eller tidlig på Vørten. Riktig svar var Moscow Mule, Karachi Greyhound og Antananarivo Pangolin. Ja, det var det, ja. Og den, for det er Pangolin, det vet ikke jeg hva. Her, det er et av de kjenteste dyrene nå om dagen. Det er jo hele grunnen til at vi har fått en koronapandemi over hele verden. Åh, shit, jeg visste ikke. Åh, er det det der skalldyr? Ja, skalldyr, altså. Skalldyr. Ja. Det husker ikke jeg hva heter. Det. Nei, men du kan jo google det ettertid da, hvis du ikke... Ja, nå vet jeg det. Ja, du vet det. Nå er jeg glad. Altså. Takk skal du ha, Tore, for din snevekvist denne fredagen. Nå skal det jekkes litt, mens vi hører på... Dette er Lana Del Rey og National Anthem. Din favoritt, Tore. Radioresepsjonen. NRK P13. National Anthem med Lana Del Rey fikk du her i radioresepsjonen på P13. Fin sang og flott, eller, og kvinne. Jeg vil ikke si hva hun er eller ikke er. De som menstruerer, er det ikke det det heter nå, har jeg hørt? Ja, det er ja. Ingen som tar den populærkulturelle referansen? Jeg tar den fordi, eller hvorfor skal jeg, eller hva er det å ta? Nei, det var forfatteren bak bøkene om Harry Potter som kritiserte at man har begynt å kalle kvinner for de som menstruerer, fordi det er mange andre, altså når det rett og slett blitt frarøvet det hun vanligvis ble kalt da, ville hun på en måte sarkastisk poengtere gjennom sosiale medier, og det ble ramaskrim fra Rama. Ramaskrim, som du sier i England da. Det er jo sånn at det er ramaskrik, ja. Nei, det er samme, bare at det er på engelsk. Ah, ja. Ramaskrim. og da ble det ramaskrim, for det var ikke greit å si. Nei. Og da måtte Harry Potter selv bryte inn og si beklager på vegne av altså, min forfatter. Min forfatter. Min forfatter mente ikke det. Han var brillende. Ja. Trollmannen. Trollgutt, ja. Trollmannen nå, da. Ja, nå er han. Nå er han trollmannen nå, ja. Ok, vi sparker i gang dilemmaspalten. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søkproblem til deg? Nei, fy faen. Ja, faen, det er vanskelig, ass. Det er noe tydelig på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 I
radioresepsjonen. Hei! Bjarte, har du funnet fram et dilemma som du har fått inn på vår felles e-post? Ja, jeg har funnet fram et dilemma som vi har fått inn til vår felles kasse. Kommer fra Hakim. Hei, Hakim. Hakim heter det. Hakim, ja. Ok. Ja, i hvert fall Hakim, han, ja. Hakim vi hadde i klassen på Holmla, han heter for Hakim. Hva med han som synger fy faen, fy faen, fy fy faen? Noen sier, eller mange sier Hakim. Nei, sier jeg Hakim, og så sier jeg Temur om han andre. Jeg sier Lemur, jeg. Jeg sier også Lemur, ja. Det er fordi dere er morsommere enn meg, og det er ikke noe å få. Men jeg sier Tempur Madras. Ja, kjempegøy. Ja. Hva sier Hakim? Hvis dere kunne velge, plutselig kunne mestre et valgfritt språk, eller et valgfritt instrument. Mm. For eksempel mandarin eller mandolin. Ja, det var fint. Det var et veldig gøy eksempel. Det var gøy. Ja, det var veldig gøy. For mandarin er det det kineserne snakker. Ja, blant annet. Ja, hvis jeg hadde vært kineser, så hadde jeg sagt sånn... det er kinesisk. Jeg ville sagt sånn, vi skal ikke gå inn for at folk omtaler språket vårt som kinesisk i stedet for mandarin. Ja, det skjønner jeg. Ja, for hvorfor heter ikke landet Mandarinia hvis de snakker mandarin? Ja. Det var gøy, det likte jeg. Det var så gøy. Men det er vel det at det landet der er så kraftig og så mangslungen at det der er så masse forskjellige folkeslag innenfor vi da. Er det så mange folkeslag i Kina? Jeg tipper at det er det. Hvor mange folkeslag tenker du at det er i Kina? I hvert fall 12-13 faktisk. Ja, men du tenker sånn tilflyttere, altså det er selvfølgelig nordmenn som bor i Kina også. Ja, det vil være innflyttere, utflyttere. Ja, du må jo ha oppholdstillatelse og arbeidstillatelse i Kina for å kunne si at du er en folkegruppe i Kina. Ja, eller tilhører. Du kanskje har statsborgerskap til og med. Ja, finnes det altså mandarinetnisk hvite som er kinesere? Er det mulig? Det er klart det er mulig. Det er mulig. Ja, men det er ikke sånn mongoler og tibetanere og uigurer. Ja, men da mener jeg etnisk. Åja. Altså, kan en hvit person være etnisk kineser? Hvorfor skulle han ikke kunne det? Har du ikke fått med en ny definisjon av hva etnisk er? Nei. Nei, det er bare en fyr som kommer fra et land. Åja, ok. Det er ikke noe mer sånn det etniske enn farge og sånt. Det finnes ikke lenger det. Men så kan ikke være en svart kineser. Nei, det kan det være. Altså, det er ikke noe som heter det lenger. Etnisitet, det finnes ikke lenger. Etnisitet, det er kultur det nå. Fader, ja, det endrer seg hele tiden. Du leser litt mer enn meg, tror jeg. Ja, eller hører, eller ser, eller må ikke lese alt hele tiden. Jeg ser nok like mye som deg. Ja, du ser mye. Du ser veldig godt, Stan. Ja, du ser veldig godt. Ok. Så altså valgfritt språk, eller valgfritt instrument. Og hvis det kan få innlede der, så føler jeg at jeg kunne vært mye, mye flinkere i engelsk enn det jeg er. Men hvis du skulle valgt språk nå, så hadde du valgt engelsk, som du på en måte behersker sånn, i hvert fall 70% nå. Nei, vet du, skal jeg si, hvis jeg skulle seriøst valgt et språk jeg skikkelig kunne tenkt meg å vært god i, så hadde jeg valgt arabisk. Hva skal du med det? Du kommer aldri til å reise på ferie til et arabisk talende land. Nei, men jeg føler jo at det er så mye filmklipp og sånn på dagsrevyen. Eller er det fordi kanskje araberne tar over Europa at du skal være forberedt? Nei, ikke rett for det i det hele tatt. Nei, men jeg føler det er så mange landsmenn eller mennesker som snakker arabisk i Norge at det kunne vært kult, og så kunne deres språk også. Ja, hvor mange landsmenn er det som snakker arabisk i Norge? Så er det mange som du ser på dagsrevyen at de går og demonstrerer og er sint i gatene. Det er aldri noe, jeg klarer ikke å lese plakatene for eksempel. Jeg skjønner, jeg tror jeg vet sånn cirka hva de mener, men det hadde vært dritig å kunne lest alle plakatene, alle taggene, og taggingen på veggene. Men er du dundrende sikker på at det er arabisk veldig mange tilreisende, ikke somalsk, pakistansk, urdu? Nei, det er arabisk. Det er arabisk de snakker. Nei, det er det jeg har lyst til å lære meg. De fleste innvandrerne som kommer fra den delen av verden, tror du de snakker arabisk, de som har kommet inn? Men i Pakistan for eksempel, tror du de snakker arabisk der? Det gjør de da kanskje men, ikke. Men er det arabisk det å si? Det å si at noen snakker arabisk er det samme som at noen sier, ja, dere snakker europeisk, er det det samme? Nei. Så arabisk er et eget. Det er et eget språk. Ja. Det som Bjørte vil lære seg. Ja. Men samtidig som du sier engelsk, jeg kunne jo tenkt meg, hvis jeg skulle tenke instrument, så ville jeg jo være der på en vis sånn som jeg er på engelsk, at jeg er helt all right til å spille trommer. Men hvis jeg skulle valgt instrument, så hadde jeg garantert valgt trommer, og så kunne være perfeksjonere og bli kanongod på trommer. Nettopp, så du hadde enten valgt å perfeksjonere engelsk,
eller perfeksjonere trommeslagene. Ja, du kan begge deler fra før. For jeg hadde valgt piano. Jeg kan ikke spille piano i det hele tatt. Ja, tenkte jeg kunne være en av verdens beste å spille piano plutselig. Selvfølgelig, selvfølgelig. Jeg går for piano. Jeg ville også lært meg å snakke sånn cockney-dialekt, vil jeg sånn. Jeg er opp til fucking sighted, fuck deg. Skjønner du, fucking fighter. Du kan det jo. Give me fucking point, you fucking eye. I'm gonna rape you a little. Det er ikke gøyere å snakke sånn skotsk-engelsk. Great! Yeah. Ja, kan ikke du ta det da? Jeg vil ha cockney. Ja, men du kan det. Rape your fucking kid, you motherfucker. Gonna rape a girl. Hold up on some pears, you fucking eye. Du kan det jo, Tor. Det er ikke viss å lære dette. Nei, det er jo bare en imitasjon. Han kan jo perfeksjonere det, jeg tror det. Jeg vil perfeksjonere cockneyen min. Mens det å lære instrument, det vil jeg heller, det føler jeg er litt sånn, det er en barneting å drive med. Jeg lærer meg ikke instrument nå. Men jeg synes, vi har jo piano hjemme. Jeg synes det har vært så fint å kunne spille på det. Jeg er helt enig i det. Men hva, i hvilke sammenhenger da? Nå skal Steiner spille litt piano. Nei, men det står ingenting, gutter og jenter, det står her ingenting om å gå i lære, eller bla bla bla. Det står her, hva om dere vil valgt å plutselig kunne mestre. Sånn liksom. Åh, nei, da. Gå og spille piano. Jeg vet ikke hva, Steiner. Jeg tror kanskje jeg hadde valgt det som andre instrument. Jeg synes det var veldig godt valgt av det, Steiner. Ja, da tar jeg fiolin på andre plassen min. Ja. Da tar jeg harpe og cockney, er de to tingene hvis jeg skulle velge. Du må velge en av... Ja, ok, da, men da tar jeg cockney. Fucking, I'm gonna rape your fucking little shit, da! Take it over up and some pears, you fucking eye! Jeg føler at det er litt for smart, men du velger jo selv, Tore. Det er tydeligvis kjempebra, jo! Det er ikke noe jeg trenger nå. Jeg drar på ferie til Frankrike, så stotterer jeg litt på engelsk. Det er litt rart å tenke at du... Ferie i cockney, da. At du drar på ferie i cockney. Jeg må jo dra på ferie i cockney. Du endrer personlighet fullstendig og begynner å si at du skal voldta folk. Det er jo et det er jo derfor de snakket det? Sånn, for å kamuflere hva de sa overfor folk. Ikke røverspråk. Jo da, det er jo mange, like mange røverspråk som det finnes mennesker her i verden. Neste dilemma er... Det var ikke det, det var ikke røverspråk. Jo, det er det som er kokkene. Oh, jeg har gått, fucking rape, you little pissfucker! Give me a point, you shit! Som egentlig betyr fremsnittet fiskeburger, takk. Jeg har fått nok. Spis burgeren din opp ned, vær stille. Tegneserieskaperen Flu Hartberg har sendt oss en e-post. Hei, Flu! Hei, Flu! Han skriver her... Eller Influenza Hartberg. Det var gøy. Takk, Bjørte. Altid danse limbo i stedet for å gå. Altid være i limbo, altså religiøst sett mellom himmel og helvete i tomrommet der. Eller alltid være på limbo i intervjusituasjonen. Altid danse limbo. Det er snakk om å danse under den der stanga, ikke sant? Ja, det er en utgående med skyhøye kneløft for min del. Ja, den gjør det for meg. Ja, måske være så kjepphøy da, for da river den i stanga. Har du finnet på det selv? Jeg fant på noe. You're a fucking brilliant little fucker. I'm gonna rape your piss out there. Give me a Guinness, you fucking cunt. I'm gonna cut your head off and piss in your skull. Du har jo dødsgod, du har det. Ikke så godt som Tore. Nei, selvfølgelig. Ta det i skikken nå. Hæ? Ja, nå tar du kokken i skikken. I'm gonna tear your bloody head off and I'm gonna piss in your skull. Stoner. Ok. Vet du hva? Jeg prøver. I'm gonna tear you in your ass, you fucker! I'm gonna piss on your back and a fucking nose! You little twat! Ja, det var jo... Du er på god nummer to, rett og slett. Du slo Bjarte der akkurat på målstreken. Men du synes det er Steina på det, Steina. Jeg synes nok jeg fortsatt er best. Noen ganger er man bare best selv, så det... Det er ikke alltid noen som er bedre. Get a rape you, the shitter! Det var ikke røverspråk, for det skjønte jeg hva betydde. Det skal helst være litt koda. Det skal være litt koda, Steina. Det var ikke koda nok. Alle skjønner hva du mener, Steina. Nå kommer kringkastingsrådet til å bli rentet. Jeg er så lei av det, kringkastingsrådet. I'm gonna fucking report you to the fucking Kairane! You fucking cunt! You're gonna rape your cunt, you little twat fucker! Krings opp, det er Wolfington. Shit, fuck, han er preisen. Kunt. Kunt. Jeg går faktisk for å gå på Lindmo, jeg. For det der å være... Ja, Lindmo. Jeg plutselig tenkte, det er jo bare en gang i uken og... Med cockney-dialekt. Med cockney, ja. Lindmo snakker jo flytende cockney. Det er ikke en gang i uken. Det er ikke sånn det fungerer, Bjørte. Det er livet ditt, er å sitte altid der og prate. Altid danse i limbo i stedet for å gå. Altid være i limbo, altså religiøsheten mellom himmel og helvete i tomrommet der. Eller alltid være på Lindmo. Det er ikke en gang i uken, det er alltid. Det er sånn streaming av Lindmo 24-7, liksom. Ja, kult sagt. La oss si det er litt sånn at... 24-7!
litt sånn at Lindmo hele tiden er i nærheten av deg, og du snakker med henne. Alt du sier går via Lindmo på en måte. Ja, jeg må jo si at jeg ble veldig overrasket. Men du dusjer litt med angst på hjertet. Og hvorfor valgte du det yrket du har valgt? Ja, jeg skjønner. Altså, kanskje... Nei, fy faen, nå rakna strømpeboksen min, helvete faen. I'm fucking stuck in there! You fucking tear it, you motherfucker, you fucking cunt, you twat! Kokkne Lindmo. Jeg tror nok jeg velger faktisk å være i Lindmo, altså i grenselandet om, er det himmel og helvete, eller liv og død, eller hva er det det var? For du sier mellom himmel og helvete. Ja, mellom himmel og helvete, fordi det er rett og slett det jeg vet minst om. Jeg synes de andre virker som, jeg vet hvor slitsomt det kommer til å bli. Man sier jo at man ikke, er det ikke noe særlig stas å være i Lindmo? Nei, men det er vel bedre enn å være i helvete? Nei, men Lindmo, er ikke det bare å være i sånn ventemodus uansett, liksom, ja. Jeg er ikke på jobb, eller jeg kan ikke gå hjem heller. Limbo er til liksom vente. Ja, det er litt sånn der, shit, det kommer aldri i gang. Det er som om jeg er på en flyplass hele tiden, kommer aldri her på ferie. Jeg har godt forslag. Får du forslag? Jeg, vet du hva, jeg hadde gått for alltid danset Limbo med skyhøye kneløft, jeg. Ja, nei, det er ikke noe for meg. Du går for Limbo, altså være i Limbo. Ja, og du, det er jo bare... Limbo, du er for... Ja, tre, alle ofte man får hver skjede. Nå tar vi en liten... God spredning! En liten trudelutte her. Greit spred! Kunt... You gotta listen to Journey! It's a fucking... Don't stop believing, you fucking cunt! Au! Hva vil du helst være? Vil du ha det? Herregud, får du en søk problem til deg? Nei, fy faen! Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! Dilemmas! I radioresepsjonen. Hei! Da er vi tilbake igjen med Dilemmas, og vi får bare ta litt selvkritikk hvis det ble litt knallhardt språk her for noen minutter siden. Det var bare vi ble litt revet med. Ikke klage oss inn til Kringkastingsrådet, please. Vær så snill. Ja. Ja. Jeg kan ta en innsendelse, jeg kan skifte takt litt. Ja, gjør det fint. Ja. Og det skal bli rimelig ufarlig her nå. Ja, deilig. Og det gjør jeg ved hjelp av en e-post fra en jente som kaller seg Kristine. Hei Kristine! Og Kristine hun skriver: ville dere vaske alle vinduene to ganger daglig på innsiden og utsiden, og kanskje i midten hvis du har sånne doble som må spredtes opp? Hvis du skjønner hva jeg mener. Herregud, da, altså fire ja, flater da. Det er et helvete. Har du det, eller tror du? Jeg har sånne jævla vinduer, ja. Uff. Så det er jo helt krise. Det er litt umoderne, er ikke det? Jo, men jeg bor jo i en veldig umoderne bolig. Det er sant. Men så har vi det andre siden av dilemma, som også er veldig tungt. Det er tungt på begge sider. Ja. Bra balansert ut. Veldig. Ikke ha vinduer i det hele tatt. Ja, sånn. For da blir det kjempekaldt om vinteren, men ikke det kjempevarmt om sommeren. Deilig om sommeren. Supert om det sommeren. Det er jo offisielt, altså det er jo varmt som juling her i Østlandsområdet, har vært de siste par dagene, så det er jo, altså jeg trenger ikke noen vinduer nå. Jeg trenger heller ikke noen vinduer nå, bortsett fra da å holde tyver og dyr ute, for det er jo, finnes jo ikke noe verre enn når du sitter og glaner på idiotboksen, pansjer meg, skål og vaniljis, og så er det en sånn diger satan som driver og flyr rundt oppe i... Ja, eller en panda. Eller en panda, for ja. Det kan jo rømme en panda fra dyreparken i København. Sichuan, ja, og så har den kommet seg skikkelig langt. En smart panda til deg. Du hater jo kroppsarbeid, Bjørte. Ja, jeg har aldri vasket noen vinduer. Men at, du har aldri det? Nei, men min kone, hun er veldig ivrig. Har du vasket toalettet noen gang? Ja, det har jeg vasket, faktisk. Ja. Ja. Bare ditt eget, ikke din kones? Jeg vasket begges toaletter. Har du det? Ja, det er faktisk. Okay. Det må jeg faktisk skryte på meg. Mm. Men jeg har aldri vasket vinduene. Men min kone er veldig nøy med det. Jeg vet ikke hvor ofte man vasker vinduer. Så det er kone som gjør det? Ja. Du har aldri hjulpet henne med det? Med vinduesvask? Nei, aldri. Jeg kanskje holdt en... Det er koselig. Hun ser jo at vinduer blir skittende. Det ser ikke jeg. Det er spesielt. For du er gubbe. Ja. Jeg ser ikke jeg noe skittende vinduer. Men det må jeg si at når vinduene regner, så ser jeg det. Det er nettopp det. Det er skitt, de er kjemperegnet. For det skittnes jo til veldig sakte vinduer. Det er ikke sånn som for eksempel det å skli på gresset, så får du grønske med en gang. Mens vinduer, de blir skittende over kanskje et halvt til et års tid. Nettopp. Tenk om det var sånn med å skli på gresset også, at du sklei masse på gresset, og så etter et halvt år så bare, faen, jeg lurer på meg. Ja, det hadde vært helt fantastisk. Da vasker du jo bare shortsen kanskje en gang i halvåret. Eller jeansen som jeg hadde i mitt hod da jeg beskrev. Jeg har ikke jeans inne når jeg tenker på grønske. Ja, hvite fotball. Jeans, ja. Ja, har du det? Ja. Som du ikke bruker når du menstruerer? Det er riktig. Det vil jeg anbefale.
Men nå er bind og tampongen blitt så sikkert at du løper ikke noe risiko med hvite bukser. Jeg bruker jo ikke det uansett. Nei, men hvis du hadde menstruert, så løper du ikke noe risiko lenger. Da bruker jeg jo mørkerød, altså skittent blod fargede bukser. Ja, Bård Tufte Johansen-bukser. Veldig kult sett av en som omgås han innimellom. Ja, men alle skjønner jo at han går med røde bukser da. Han gjør det, han går med røde bukser. Han er en av de jeg kjenner som faktisk går med røde bukser. Tilbake til deg, Kjøstheim. Jo, det var det jeg skulle si. Jeg bare tenkte på, når er det disse vinduene blir vasket hjemme hos oss, og da mener jeg de blir vasket litt sånn på våren, 17. mai-ish, tiden før den tiden, rett før det. 16. mai, 15. kanskje, men alle 14. Alle 14. Eller også en gang før jul, tror jeg også. To ganger i året, det er ganske heftig. Ja, men det er ganske nøye. To er fint, det. Ja, men om vinteren er ganske nøye. Det har jeg ikke hørt om, man sier sånn der, nei, for da iser det til, er noe man ikke skal gjøre om vinteren. Ja, men du trenger ikke å vaske når det er minus 20 grader ute. Ikke sant, du kan jo vaske når det er sånn rundt null. Det er ikke et problem. Så jeg må slutte å kverulere, Tor. Kverulering er jo en del av det vi driver med her. Det er det, det er det vi lever. Men hvis jeg kan få si to ting til, så vil jeg bare si det at, det med ikke vinduer, det som er perfekt med det, det er jo når du skal se på film, og da kan du se på film på TV både morgen, middag og kveld, og det er aldri noe som vil speile seg i skjermen. Det er ikke noen refleksjoner, nei. Refleksjoner, takk skal du ha. Bare hyggelig. Altså, det er jo fordelen med det. Mm. Så jeg vil gjerne at dere skal debattere litt først før jeg lander på noe. Ja, det er også, du er i tvil. Ja, absolutt, absolutt. Det er ikke noe trivelig. Men hva er det å vaske vinduene hver dag? Ja, to ganger daglig. Nei, men du kan jo bruke, jeg bruker jo en sånn elektrisk Kärcher-vasker. Jeg har jo det, vet du. Gjør ganske mye for deg. Du fyller den med såpevann, og så drar du over med en greie, og så suger du opp med en sånn nalish. Og så blir du jo etter hvert ganske greit god med den Kärcheren. Og du ser sånne folk som har vindusvasking som jobb, de gjør det jo veldig fort. Ja, og når du har gjort det hver dag, liksom, kanskje i 200 dager, så begynner det, der går det kjapt, altså. Men det er jo også sånn at hvis man setter da panelovner, hvis man har elektrisk fyring der man bor, setter det under vinduene, og vinterstid, nå er jo klimaendringene har gjort det sånn at det ikke blir så beinkalt, i hvert fall er det inntrykket jeg sitter med da, når jeg hører Eivind Tredal og andre miljøforkjempere snakke, at vi står overfor en litt varmere og mildere vintre. Ja. Og da, hvis du vatter opp, eller setter termostaten på 22 grader, så jobber jo den vettet seg for å prøve å varme opp. Du får både varmt inne og hjelper til med å gjøre kloden enda varmere også, ved å bruke mye energi. Ja, det er riktig. Eller i hvert fall hjelper til med å tømme vannmagasinene da. Ja, ja. Det jo, gjør jo ikke noe. Men, hvorfor tømmer du vannmagasinene? For jeg bruker vannkraft hjemme hos meg. Ja. Men, ja, sånn ja, jeg skjønner, ja, nå er jeg med. Men hvis jeg kan si noe til deg, Steiner, så jeg tenker jo... Du bruker atomkraft, skjønner du? Ja, jeg vet jo at dere er litt annet. Det er majorstua atomkraft, ikke? Men du, Steiner, er vel den, når jeg tenker meg om, som vil slippe billigst unna med vindusvask, for du har alt i en etasje, og det er ganske enkle, store flater å gjøre regne. Ja, det er faktisk sant. Så altså, gjør du det en god rutine om morgenen. Det er jo kjempefint å ha superrent. Ja, ja, jeg har ikke noen doble vinduer eller noen ting, så det... Du kan vippe dem rundt og sånn også, så du kan stå inne, kan du ikke det, eller er det... Ja, og de store vinduene kan jeg ikke vippe rundt, så jeg... Jeg aner ikke hva jeg skal gjøre. Da må du være på utsiden og innsiden. Ja, men det er jo for kort. Altså, jeg er jo relativt høy, men jeg er så høy jeg ikke. Oi, men jeg tror du kan få hjelpemidler her, sånn type... Stig og sånn. Stig og sånn. Men det er så mye sånne rosebusker og sånn der, skjønner du? Jeg går for å droppe vinduer i sin hjemme. Jeg også gjør det. Eller bare klep meg godt, og bruke tjukke vinterdyner og sånne ting. Hvorfor skal det være så kaldt? Fordi det er noe som heter vinter, en årstid. Ja, men skulle det bli så mye kaldere om det ikke var vinduer? Nei, Eivind Tredal og andre miljøforkjempere sier at det kommer til å bli litt mildere nå. Men hva mener du at det ikke er... Så du tenker at vi mener å si at jeg hadde ikke trengt vinduer hjemme hos meg? Du sier at du ikke trenger vinduer? Jo, absolutt, det vil jeg gjerne ha det, men jeg skjønte ikke sammenhengen med det at det skulle være så forbannet kaldt når det ikke var vinduer. Det blir ganske kaldt når det ikke er vinduer. Spesielt å ikke se sammenhengen mellom kulde og ikke vinduer. Ja, der er jeg enig med deg, Tore. Ja, så hyggelig. Du så på meg. Jeg så på det, men jeg sa Tore, så lytterne. Du ser ikke noe sammenheng mellom kald leilighet og ingen vinduer. Jo, når du tenker meg litt om det. Sier på den måten, Tore. Faktisk. Litt kjølig blir det når man åpner vinduet på vinterstid. Ja, det, ja, jeg ja, mener ja, i hvert fall det. Jeg nesten, og jeg kan ikke bevise det. Nei. Her og nå er hvor jeg sitter. Men, jeg kan ikke google meg frem til det. Nei, og det, kanskje ikke det står på nett engang. Nei. It gets colder inside if you don't have windows. Jeg vet ikke om det står på nett i det hele tatt. Ok, vi tar et nytt dilemma her. Det er Linn Brenn. Hei, Linn Brenn. Som skriver her, takk for kjekt program. Hun er sikkert ikke fra Oslo, hun. Det er kjempekjekke. Nei, det er Stavanger, det var et kjekt program, ja. Ja, jeg vet det. Ja, det var det jeg prøvde å imitere. Fra Oslo, så ja, jeg synes bare, du kunne nevnt hvor hun kom fra. Randaberg. For eksempel. Takk for kjekt program. Jeg gleder meg alltid å høre på podcast. Det er superhyggelig. Ja. Her kommer et dilemma. Yes, vi er klare.
tannløs eller smakløs, altså være helt uten tenner eller ikke kjenne på noe smak. Og nei, det første jeg har lyst til å innlede med, det å være tannløs er ikke bare sånn der, åja, jeg ser ikke noe når du har munnen lukket, for det gjør man, for jeg har sett sånne junker og sånn som er tannløse, de får den der, sånn der, de får leppet sånn, får sånn jeip. Ja. Ja, ja, nei, jeg kommer, ja, ja, de får, begynner å snakke sånn, og så får du, altså, ja, så kommer haka litt lenger opp. Ja, men må du ikke ha narkokjeve i tillegg til å miste alle tennene? For jeg føler at det er noe, så vidt jeg har hørt på nett og i sladreblader og sånne ting. Se og hør og sånn. Altså, det er det at denne heroinen eter opp kjeven din. Åja. I tillegg til at du mister alle tennene, så du får narkokjeve. Så du kan være en fullt, hva skal jeg si, operativ. Utseendemessig operativ, uten å ha noen tenner. Så legger du holdet munnen lukket. Jeg husker jo, mormor er det eneste jeg kom på. Ja, for hun, når hun tok ut gebisse. Du så ikke som en gammel junkie. Nei, men hun fikk litt jeip, du får jo den når du ikke har tenner. Ja, litt jeip får du. Ja, du blir ikke, du får ikke den, på en måte, sosiolekten. Nei. Nei, for her får du jo ikke lov til å bruke gebiss, nei. Nei. Nei, du er tannlaus. Men jeg trodde det egentlig skulle være i overført betydning, at det var en fyr, en person uten mot, det var snakk om her. Nei. Å, nei, det tror jeg ikke. Hva var den andre siden av dilemma, var det? Det var smakløs, som også kan være to forskjellige ting. Altså, jeg forteller bare pedovitser, eller jeg... Nei, ikke det. Nei. Men det å ikke kjenne noe smak, ikke... Og det er jo et mareritt for dere to vinkonnoisseurer her i studio, bare hva skulle vi gjort uten luktesans og smaksans vår? Nei, men for deg, Steiner, som matkonnoisseur, så ville det vært et helvete for deg også. Ja, jeg skjønner det, altså. Ja. Jeg skjønner det. Jeg har egentlig ikke så store problemer med å være tannløs, for jeg... Det tror... Ja, for det er lett å si, altså. Ja, men mener du at... Altså, jeg ville jo heller vært døv enn å miste smaksansen, for jeg... Altså, eller kanskje til og med... Kanskje ja, blind er den beste. Ja, ikke blind. Jo, for blind er det... Jo eldre du blir, jo mindre trenger du å se. Jeg er jo mett av dagen. Du har sett nok, ja. Jeg har sett Eiffeltårnet. Jeg har sett porno. Jeg har sett alt. Altså, en av mine favorittsanser er synet, altså det må jeg bare innrømme. Da blir det der hørsel på andre plass, og så smak på tredje faktisk. Ja, for gutter, for jeg tenker jo det at i det du mister smaksansen, så blir det ikke så viktig med hva du spiser, det bare handler om å bare hive kjapt i seg. Og kanskje spiser litt mindre? Ja, til og med det. Ja. Det er sant det, altså. Ja, ja. Det er sant det. Men ja, og så er det jo litt det, hvis jeg skulle miste for eksempel da syn i stedet for, så ville jeg måtte høre på hørespill hver kveld i stedet for å se på tv-serier. Ja, og det har ikke blitt like hot. Nei, en gang så kom det ligger liksom litt nede for tellingen. Ja, det gjør det. Og så tenker jeg også at hver gang vi hadde radioresepsjonen, så ler vi sammen, så blir det som at Tore Steiner, jeg ser langt inn i gommene dine. Er det det verste da? Vi kan jo bare male over pleksiglassene. Det går også. For meg er det det verste. Jeg trenger ikke å se dere, jeg. Nei, jeg går for nakne gommer, jeg altså. Jeg går for faderullav. Jeg tenker også at jeg klarer å for eksempel tygge en antrikott med bare gommene. Det tror jeg kommer til å klare, hvis den er mør nok. Tror du ikke det? Ja, jeg kanskje kan. Men du har jo, for deg, altså, tennene er borte, så er jo fortsatt, der borte tennene er festet. Da klarer du å gnage det over. Jeg tror det går fint, det. Jeg går uten tenner. Jeg går for miste smaken, jeg. Ok, kjempebra, Bjørtal, du valgte det. Nå tar vi en låt her, og den, skal vi se, jeg må finne ut av hvilken sang det skal være. Det, jo, her kommer den, vet du. Det er The Pinkertons, det vet du. Need a little love. Hei! 12,000 omdreininger, 2 vertikale skjæreblader, majones, smør, saus, suppe, puré. Kan vi ønske velkommen til Stavmikser? I dag er det Bjarte Kjøstheim som leder. Jeg har nok merket at du bruker den første lyden som et ord, altså da. Bruker du den sånn? Mens Tore og jeg ikke det, vi bare lager den lyden. Ja, jeg synes at der er jeg mer der synes jeg er litt lurere. Ja, det er litt innovativ der. Men i Stamix er det i hvert fall uansett, og Steiner Sagen, hjertelig velkommen. Takk skal du ha, Bjørte. Du skal konkurrere mot din bror. Uff, det er litt fælt. Det er Tore Sagen, hjertelig velkommen. Tusen hjertelig takk. Jeg vil bare si at dette er Steiner Sagen som har en fordel av forløpig. Nei, jeg tok den. Vet du hva, Steiner og Tore, dere kan stikke ut på gangen. Så bra. Gjør hva dere vil, så skal jeg fortelle deg som hører på hva som er i Stavmikseren i dag. Ja, Tore og Steiner, de er på vei ut nå. Snart går døren igjen.
Det er sikkert de trykker på talkback-knappen. Hei, hei Tore, hei Tore. Ja, ja. Ja, hallo, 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 sier Tore til meg i talkbacken. Altså, det betyr at han sitter ute i et slags sånn kontrollrom utenfor vårt studio og trykker på en knapp, og kan da snakke rett inn i mine hodetelefoner. Kjempeinteressant, men jeg skal si deg som hører på hva som i stabmikseren i dag. Det er sjokoladesaus, sånn som du har på isen, vet du. Det er rugsbrød, sånne tynne knekkebrød, og så er det eddik. Sjokoladesaus, rugsbrød og... Ikke rugbrød, men rugsbrød og eddik. Velkommen inn, gutter! Hørte dere ut i det hva jeg hadde på i mixen nå? Nei, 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 ingenting. Vi snakket om solbrillersen. Oi, okay, okay, ok, ok. Tore tok på noen ekle korona-solbrillers. Jeg skjønner, Men det kan ikke være at det er veldig lange ingredienser, hvis det også heter det. Æsj, dette er så jævlig ut. Ja, det ser rett og slett ut som... Bæsj fra... Bæsj, ja. Men er det ekkelt, eller er det... For det kan litt se ut som brunt sukker blandet med bæsj også. Ja, men alt sammen er helt vanlige ingredienser. Wow. Det bare smaker. Det er ikke alt som er like godt. Alt er som produkter som man bruker i mat. Alt er hentet fra matskapet på P13. Det våte også? Det våte også, ja. Du har ikke hatt litt vann oppi? Ikke i det hele tatt. Jeg begynte å lure på om jeg kanskje måtte tynne ut med litt vann, men det måtte jeg ikke. Har du smakt på det selv? Jeg har smakt på det selv, ja. Det smaker litt annerledes, for det er jo noen timer jeg gjorde dette i dag tidlig, sånn at det smaker kanskje litt annerledes. Fokker, nei. Kickass, fokker, nei, det trots en fokker, nei. Ja. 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 Det er syrlig. Det er syrlig. Det minner litt om Steinars helseballer, husker du det? Altså, ja, Steinars helseballer var ikke så syrlig. Nei, men... Det er ikke så syrlig. Au! Au, jævla syrlig! Er du så syrlig? Hvilket syreball av noen slag? Syreball, ja. Ja, det er Bjørtes syreball. Det var helt oppi veldig mye av det. Nei, men jeg synes ikke det var så syrlig. Men... Ja! Det er super syrlig. Det er super syrlig, ja. Hva er dette syrlige, kan det være? Og det ene ingrediensen er, vil jeg si, i hvert fall i min erfaring, at den ene ingrediensen er litt sånn jentete. Det er en sånn en ting som jenter kommer med når de skal... Nei, ikke bind. Nei, mer sånn at det... Ja, ja, nå skal vi kanskje bli kvitt noen små kalorier, eller... Ja, noen kilo. Ja. Litt sånne ting da. Nettopp, ja. Men jeg synes det er godt selv også, jeg. Det er ikke det, men at... Jeg tror det er. Ja, ja. Jeg tror jeg skjønner hva det er. Det tror jeg også. Du sier jente. Du sier jentete. Jeg tror det er litt jentete. Helvete så surt det er da. Men så er det en ting som er, i hvert fall i mye bruk nå i varmen i forbindelse med andre ting da. Jo, det er fra tørrskapet. Alt dette er fra tørrskapet? Alt er fra tørrskapet, ja. Men det er, hvorfor trenger alt å være i tørrskapet? Nei, noen ville satt hjemme hos oss, så ville vi kanskje satt en av ingrediensene i kjøleskapet. Nettopp. Mens den kan nok, i butikken så står den ikke i kjøleskapet. Nettopp, det synes jeg alltid er litt rart. Ja, ikke det er litt rart. Ja, det er noen til så tar du det med hjem, og så setter du i kjøleskapet, men det, ja. Så for eksempel min kone, hun kan legge lumper i kjøleskapet. Nei, helvete, er det gæren? Ja, det kunne jeg gjort før. Ja. Men det er jo... Altså, det er jeg som er den gæren hjemme hos oss. Hvis du ønsker å senke tempo på prosesser, så er jo kjøleskapet det eneste stedet du kan gå til. Hvis du ønsker å senke tempo. Ja, man ønsker jo det. Men da var det jo reelt det da. Ja, men egentlig så tenker jeg at alt burde jo gå inn der på en eller annen måte. Men du kan ikke min kone gæren. Men det holder seg jo lenger der når prosessene går saktere. Jo, da, men faen, man spiser jo så mye egg at du blir jo kvitt uansett før utløpsdato. Ja, det er så sant, Jeg har tre, altså. Ja, jeg klarer. Men er det en kvinne? Er det bare en ting som er kvinnete? Ja, i mine øyne så er det det, ja. Ofte kjedelige ting i tørrskap. Ja, men det er ene ting... Jeg får aldri lyst til å stjæle noe i tørrskap. Aldri lyst. Og så er det en ting som er matingrediens som man bruker i mat og forskjellige ting, men som også kan brukes i andre, helt andre situasjoner. Nettopp, ja. Som kan være et slags tips og triks til folk. Åh! Ja. Nettopp, ja. Ok, jeg har hørt. Ok, da har jeg tre. Ok, vent litt da. Det er ikke livet om å gjøre, Tore. Hvis for eksempel vi har hatt en vild fest hjemme hos oss, så kan jeg bli litt irritert. Ok, greit. Nei, la oss snakke ferdig. Nei, jeg skal ikke si meg. Snakk ferdig. Nei. Hva er det du skulle si? Hvorfor bestemmer du? Han leder jo konkurransen. Han sier ikke for mye. Han sier like mye til deg som til meg. Ja, er det riktig? Ikke si mer nå. Nei, si mer nå. Jeg må fullføre det. Jeg føler det urettferdig ikke fullføre det. Selv om du har fordel, Steina. Jeg vil bare si at hvis vi har hatt en elvild fest hjemme hos oss. Så, da trenger jeg ikke si mer. Så kan det være greit å ha dette i hus. Åh. Jeg trengte ikke noe hjelpemidler.
Nei, men du er litt flinkere og smartere enn Tore. Det vil vi vise. Da er jeg klar. Første ingrediens, Steinar. Rugsprø. Tore. Der er jeg pumpernickel. Som er på en måte en slags rugsprø, tenk. Eller, fucking det, pumpernickel! Ja, det er jo et vondt, vondt mørkt brød. Ja. Godt, ingrediens nummer to, Tora. Det er sitronsaft, altså sånn som er i en sånn liten plastballe som ser ut som en sitron. Mye av den. Da tror jeg unnskyld, jeg skal på feil sted. Ok. Jeg begynner å bli klar. Da, Steinar. Der tror jeg nemlig Tore ikke tok hint i stav, for jeg tror nemlig det er eddik. Av en eller annen merkelig grunn. For det har de her, altså, sikkert Espen Omdahl. For det er det der som suger opp røyklukt altså, når dere har fester, fyllefester. Det var lurt. Spennende, Steinar. Veldig spennende, Steinar. Steinar, hva er siste ingrediens? Der har jeg ketchup, ja. Der har du, Tore. Der har jeg tatt Farris, eller Klubb Soda, som er for å fjerne rødvinsflekker etter festen er ferdig. Ja. Jeg skjønner at det er riktig. Men... Du burde jo, Tore, gått for... å beholde tennene, for du har jo dine smaksløker, jo fucked up! Jo. Ja, det som var i dag, det var ikke meningen, det var en spøk. Jævlig trist å høre. Det var trist å høre. Ok, det som var i mixen i dag, takk Steinar, ja. Det var sjokoladesaus. Sånn som man har på isen i denne sesongen. Der er det en stryk den, det er ingen som har den. Ketchup er jo litt, ja. Nummer to, rugsprø. Ja. Yes, ja. Det er jentebrød, ikke sant? Jentebrød. Det er jentebrød. Ja, det er jentebrød. Jeg mener også det er jentebrød. Jentebrød. Nummer tre. Men jeg liker det selv, altså. Ja, jeg sa det akkurat sånn. Jeg er helt enig. Så gøy for folk å høre. Nummer tre. Eddik. Yeah! Ja, boom, shakalaka, boom. Boom, shakalaka, laka, boom, shakalaka, laka, boom. 11-13 på P13. Boom, shakalaka. Tusen takk. Yes, jeg er en dårlig vinner. Gratulerer. Kondolerer, Tore. Ja, nei, det var jo trist. Det var dårlig, Tore. Jeg var dårlig der. Det er veldig rart at ingen tok sjokolade der. Men slutt å fucking si at eddik står i tørrskapet. Det er jo vått som faen, jo. Ja, men det sto i tørrskapet. Ja, men det er greit. Jeg tror det er mange som har det i tørrskapet, men at ja. Jeg har det i tørrskapet. Nei, jeg har det ikke i tørrskapet. Jeg har et eget skap liksom, under benken. Du har et våtskap, men som romtemperert våtskap. Riktig, hvor jeg har litt oljer, hvor jeg har litt edding. Kjempemorsomt. Ok, vi må peise på videre. Vi skal høre Santi Gold. Dette her er Les Artistes. Radioresepsjonen NRK P13. Santo Gold var det, Les Artistes. Jeg sa Santi Gold, jeg trodde det var det. Er det to forskjellige? Er det det samme? Aner ikke. Jeg vet ikke. Da får vi bare si at det var veldig hyggelig at så mange valgte å høre på radioresepsjonen i dag, for i dag var det mange. Det merket vi. Ja, det merker jeg. Vi merker det på antall dilemmas og så videre. Så tusen takk for at du bidro med dilemma, kjære. Det var ikke meningen å begynne å komme midt inn. Det går bra. Ikke komme midt inn. Det er som å snakke med fatter på telefon. Ja, det går bra. Ja, ok. Ha det bra. 43 sekunder gått. Det er mange pils som skal jekkes over det ganske land nå i den tida. Frem til jobbhverdagen er over for denne uken. Ja, det er helt riktig. Ha en fantastisk sommerweekend. Håper du får jekka deg nok pils. Pils er helig. Takk for nå, takk til deg. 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 Ha det bra. Ha det bra. Du har hørt en podcast fra NRK. Hør flere podcaster og din NRK-kanal i appen NRK Radio.